Heisan, velkommen til en livestream av og webinar om barn i krig. Jeg heter Mia Milde. Jeg er frivillig i Redd Barna. I Redd Barna Bergen er der vi holder til og jobber mye med litt sånn politisk påvirkning og kampanje da, når det kommer til rettigheter for barn. Og jeg skal på en måte lede en slags samtale nå med to fantastisk dyktige damer. Det er Alvhild som er fra Redd Barna, og hun skal presentere en rapport, og hun har jobbet da i mange år i land der barn lever med konflikt, blant annet Jemen, og nå jobber hun da med beskyttelse da, av barn i Redd Barna. Og så har vi også med oss Heidi, hun jobber med familier rammet av traumer og kriser. Hun er også sakkyndig i barnevernstjenesten, og medlem av Psykologforeningens menneskerettighetsutvalg, hvor hun da kjemper for barns rettigheter. Så dette er to fantastisk dyktige damer som jeg gleder meg til å høre på i løpet av dette webinaret. Velkommen til dere begge to. Tusen takk. Ja. Det vi skal snakke om i dag er jo hvordan barn blir, hvordan krig påvirker barn, men også litt hvordan, hva vi kan gjøre for å hjelpe barn i krig, eller og barn som er på flukt fra krig. Og i tillegg til det, så har det også at de 100 første som kommenterer nå i kommentarfeltet på dette webinaret, får en sånn kode til nettkino hvor dere kan se en dokumentar som heter For Sama. Og det handler jo nettopp om det temaet her, det å vokse opp i krig og er en hardtslående og viktig dokumentar da, som jeg, som kanskje, som gjør at du får kanskje en litt reality check da. Men jeg lurer på om vi egentlig bare skal sette i gang. Jeg er kjempespent på å høre hva dere har å snakke om. Og Alvhild, du er jo først ut, er du ikke? Du jobber med, er det Stop War on Children, denne rapporten du skal presentere heter? Ja, det stemmer. Nå skal jeg bare ta og dele den her, så det kan forstå. Jeg jobber altså i Redd Barna, og de siste årene så har vi samlet informasjon om hvor mange barn som vokser opp og lever med krig, og hva overgrep de utsettes for. Og så har vi samlet dem i noen rapporter. Så vi ser hvis jeg klarer å bla her. Ja. Og de, vi kommer ikke til å komme inn på alt, for det er veldig masse informasjon der. Men for de som er interessert, så går det an å gå inn og lese de rapportene senere. Og så tenker jeg sånn, før vi begynner, så tenker jeg, når jeg var liten, så tenkte jeg at krig, det er bomba byer, og så går en og gjemmer seg til bombingen er over, og så kommer en ut, og så går livet videre. Men det som en ser med krig i verden, er jo at kriger varer veldig lenge, og i tillegg til at, barn utsettes for den utryggheten, både risikoen for deres eget liv, men også den traumen som er knyttet til, og alltid ved i fare for angrep og overgrep, så er det jo også, krig påvirker jo økonomien, påvirker helsevern, påvirker utdanning. Så hele livet, krig handler om hele livet. Og da en også ser jo at kriger varer lenge. Vi feirer jo nettopp her i Norge at nå er det 75 år siden krigen var i Norge, og den varte i 5 år. Og vi vet jo hvor masse den krigen har vært i vår bevissthet siden. Men så er det altså sånn at rundt omkring i verden så varer krigene 5, 9, 18 år. I Afghanistan så har det vært krig i 18 år. Det betyr at alle barn i Afghanistan har levd med krig hele livet. Og som sagt, krig handler om alt i samfunnet. Yes. Og så tenkte jeg at før vi begynner å snakke om tall og grafer og statistikk, så vil jeg gjerne introdusere deg for Ghazal. Hun er fra Afghanistan, hun er 8 år gammel. Hun går alene til skolen, men hun er redd. Hun er redd for å bli bortført, hun er redd for å tråkke på en landmine, og hun er redd for selvmordsangrep. Og som jente så er hun også spesielt utsatt for trakassering. Og dette er da ting som ikke er innbildning, men som er helt reelle farer for Ghazal i Afghanistan. Når vi ser på hvor mange barn, oi sann, nå ser jeg at det, ja. Når jeg ser på hvor mange barn som lever med krig og konflikt, så ser vi på høy intensitet, altså der kriger, der angrepene er hyppige, og så litt mindre hyppige, og så på lav intensitet. Og så ser vi, jeg vet ikke om jeg ser hele skjermen min nå,
ser ut som, ja, da ser vi at antallet har gått bittelite grann ned. Men bare for å dele opp disse tallene da, 415 millioner barn lever i krigsområdet. 149 av de lever i områder med intense krigshandlinger. Og 149 millioner, hvor mange barn er det egentlig? Det er 133 ganger så mange. 133 ganger så mange som det er barn i hele Norge. I tillegg i rapportene så går vi inn på, så ser vi på ulike overgrep som, over, som begås mot, mot barn. FN, de rapporterer hvert år på disse seks forskjellige overgrepene, altså det er drap og lemlestelse, seksuell vold og voldtekt av barn, rekruttering av barnesoldater, bortføring av barn, angrep på skoler og sykehus, og tilfeller der væpnet gruppe bevisst hindrer nødhjelp og når fram til de som trenger det mest. Og når FN går inn og måler dette her, så er det for at de skal komme opp med en lista over væpnet aktører, både stater og andre væpnet grupper som begår disse overgrepene. Og så skal de komme opp med en lista på parter som forbryter seg på barn i krig. Og så er tanken da, og intensjonen, at den skamlista, eller list of shame, skal bidra til at de aktørene stilles til ansvar, og at en får bukt med overgrep mot barn i krig. Hvis vi ser da både på antall grove forbrytelser mot barn, så ser vi at det har vært en økning av det på det siden 2010, og det er altså de seks ulike kategoriene som jeg nettopp nevnte. Og så ser vi at tallet på antall barn som lever i konflikt har holdt seg stabilt høyt, men har også økt, generelt økt, men gått pittelitt ned i 2018. Og da kan jeg bare nevne da, grunnen til at vi ser på 2018 her, det er fordi at det var de siste tallene vi har, liksom, der vi har de beste tallene vi har, hadde da når vi ga ut denne rapporten, og så kommer det nye tall nå i løpet av året, som går på 2019. Og her ser du de landene der flest, det som er mest rammet da, og da ser en både på hyppigheten av grove overgrep mot barn i krig, og så ser en på hvor mange barn som vokser opp i konflikt. Spesielt ille i 2018 var det i Syria, og da ser vi at 99% av alle barn i Syria vokste opp i konfliktsone. Og så tenker jeg, hva er det disse barna trenger? Hva er det de trenger? Jo, de trenger jo selvfølgelig mat, klær, skole, helse, men de trenger også beskyttelse. De trenger gode voksne omsorgspersoner som kan passe på dem, og de trenger vern imot at væpnet gruppe forbryter seg på ulike måter. Og så vil jeg introdusere deg for Ismail. Ismail, han er fra Jemen. Han var 7 år når skolebussen hans ble bomba, og det er snart 2 år siden. Og i det angrepet på en skolebuss i Jemen, så var det 40 barn som døde, og de fleste var under 10 år gamle. Han var 7 uker på sykehus, og han fikk alvorlige skader både i hodet og øyre, som du ser her, at han har et høreapparat nå, og i leggen. Og det en ser er at barn rammes enda hardere enn voksne når det kommer til eksplosive våpen. Og globalt sett, så blir mer enn 70% av de som drepes av eksplosive våpen, altså typisk bombing av områder der det er mange mennesker, de er sivile. Og mer enn halvparten av de igjen, de er barn. Det finnes regler i krig, og nå kan jeg snakke litt om hva er det vi kan gjøre, og det vi ønsker i de barna er jo at folk forholder seg til de reglene som finnes i krig. Det finnes regler for å begrense at skadevirkningene av krig skal bli for store og skal ramme sivile. Og så har jeg også snakket litt allerede om at de som begår overkrig mot barn, de må stilles til ansvar. Nå skal FN i sommer komme med en ny rapport, der de forteller status på de 6 grove overgrepene som jeg nevnte. Det som har skjedd de siste årene er jo at spesielt statlige aktører som har masse politisk makt, prøver å snike seg unna lister, og prøver å kjøpe seg fri på den lister med enten trusler eller med, ja,
med trusler, og det er noe som vi ikke kan akseptere. De som har begått overgrep mot barn i krig skal stilles til ansvar. Og så er det også det at barn som er rammet må få hjelp til å komme seg gjennom og komme seg etter skadene de er påført. De må få hjelp til å behandle traumer, fysiske skader, og sånn at de får en mulighet til å bygge et liv og bli trygge. Trygge barn og senere voksne. Og da kan jeg bare si at i dag så kommer jo revidert statsbudsjett, og vi er glade for at Norge fortsatt har prioritet på at barn som bor i konfliktområder og ofte humanitære kriser, da det er mangel på veldig masse, at de fremdeles skal være på vår prioriteringsliste. Og så er det da at vi må gjøre mer for å hindre at barn rammes i utgangspunktet. Jeg tenker jo at en ting er å behandle skuddskader og skader for eksplosiver, og at væpnet gruppe begår overgrep, men de eksplosjonene burde ikke funnet sted i utgangspunktet. Barn skal ikke bombes i krig, og da finnes det også muligheter for Norge til å presse, eller til å fronte initiativ som tar sikte på at sivile i krig, spesielt barn, skal beskyttes. De skal ikke rammes, hverken hensiktsmessig eller uten at det var meninger av eksplosive våpen. Og så er det da at hvis du har lyst til å gjøre noe konkret, så tenker jeg at det er lurt å følge med på Redd Barnas kampanjesida, for da har vi stadig vekk kampanjer som på ulike måter tar sikte da, på at disse fire målene skal at det skal innfris, at vi skal få myndighetene våre med på det, og være tydelige på det. Så da kan jeg gå inn på reddbarna.no, krig mot barn. Og så hvis jeg har tid, har jeg tid, Mia, til ett minutt til? Yes. Selv sagt har du det. Kjør på. Yes. Da vil jeg jobbe noen år i Jemen, og der traff jeg Mohammed, og Mohammed han delte historien sin på en side som vi da hadde i Jemen, som var Humans of My Yemen, og jeg synes han var en fin gutt, så jeg har bare lyst til å lese hans ord om hva som skjedde. Før krigen så brukte jeg å klatre opp på Atanfjellet, opp til den vestlige landsbyen vår på toppen. Jeg hadde due, og jeg elsket det. 2 måneder inn i krigen så ble fjellet vårt rammet av et luftangrep. Vi flyktet, og vi bosatte oss i fjellsiden nede i dalen. Dagen etterpå så gikk jeg tilbake opp til huset vårt for å slippe ut geitene og for å slippe ut duene mine. Mens jeg så på duene mine og at de fløy ut over dalen og at geitene klatret ned fjellsiden, så begynte flyene igjen å sirkulere over oss. Igjen så ble fjellet vårt bomba. Den høyre foten min ble skadet. Og jeg fikk et skjarpell i hovedet. Jeg fikk et splint i hovedet. Jeg tilbrakte de neste 8 månedene på sykehus. Nå, mer enn 1 år senere, så har vi flyttet tilbake igjen til landsbyen vår. Selv om vi ikke vet helt om det er trygt. Vi vil heller bo her enn å bo fordrevet nede i dalen uten tak over hovedet. Jeg har begynt å gå på krykket. Men det er ikke så lett, for stiene er veldig steinete og ujevne. Etter at jeg hadde snakket om foglene mine på sykehuset, så kom det en rik pasient og ga meg 2 dyre parrots. Parrots. Papegøyer? Ja, papegøyer. Ja. Jeg har oversett det for meg. Over 2 dyre papegøyer som en gave. Men mamma slapp de fri fordi de var så bråkete. Hun trodde de ville komme tilbake, sånn som duene mine gjorde. Men de kom ikke tilbake. Jeg har aldri angret på at jeg klatret opp igjen tilbake til landsbyen vår for å redde duene mine. En veke siden, etter all denne tiden, så kom 2 av de tilbake til meg. Yes. Det var det jeg hadde å si i første omgang. Ja, det er jo godt poeng da. Hvis man føler at det er noe man kan gjøre, så er det ikke så mye man kan gjøre som privatperson, kanskje. Men det å signere kampanjen gjør at vi i hvert fall kan opprettholde dette presset, i hvert fall mot norske myndigheter, på å ha innsats i krigsrammede områder, sant?
Ja, det tror jeg. Og det er alltid ting en kan gjøre, men en kan jo fort bli litt motløs. Men så tenker jeg at i Norge, selv om en kan bli litt motløs, så er det en stor fordel i Norge. Vi er et ganske lite land, og vi har forholdsvis god tilgang på våre styresmakter, så vi kan faktisk påvirke politikerne våre. Og da er en luksus som vi må utnytte maksimalt. Og så var det en som spurte i kommentarfeltet her om rapporten er tilgjengelig. Kan vi lese det? Ja, det kan du lese. De finner du på Redd Barna sine sider. Eventuelt kan du google Stop the War on Children. Save the Children. Så her kan man lese rapporten i detalj, for å si det sånn. Nå tenker jeg vi kan ta litt fra deg, Heidi. Jeg vil også bare si til folk at hvis dere har noen spørsmål, så må dere bare skrive det i kommentarfeltet. Så kommer vi til å ta det opp helt på slutten. Men først skal vi gå igjennom på en måte, litt hva du hadde tenkt å si. Og du skal ta det litt mer på et individuelt nivå om hvordan disse eksemplene som alle ville ha dratt frem påvirker da barn. Og hva man kan gjøre med det. Du kan avslutte visningen av Alvin. Yes. Ja, sorry. Det må jeg gjøre. Der. Sånn. Null problem. Og så lurer jeg på, du har jo så fin jakke på deg, Mia, med Redd Barna som logo, men jeg tror glidelåsen kommer an i mikrofonen din litt, så det kommer sånn slaglyd. Så, ja da. Takk som sier ifra. Jo da, det fikk meg til å føle meg veldig sånn zoom-kompetent, men ja. Nei, men takk for en veldig tankevekkende introduksjon, Alvhild. Jeg skal si litt om barns behov da. Og det er klart at når man snakker om barn som er rammet av krig og flykt, så har jo de selvfølgelig de samme behovene som alle andre barn. Barn har grunnleggende behov som trengs å ivaretas. Og så kommer det jo da til uttrykk på litt forskjellige måter, og de blir jo rammet selvfølgelig hardt av det som vi har fått beskrevet fra Alvhild nå. Men jeg tenkte jeg skulle først snakke litt generelt om hva er de ulike behovene som barn har. Sant? Og da snakker vi ofte om de fysiske og materielle behovene som barn har. Så snakker vi om de kognitive, de emosjonelle og de sosiale behovene. Og alt dette her er jo grunnleggende behov, og vi kan jo ta det litt for gitt ofte, at vi får dekket barns behov sånn som vi lever her i Norge. Men hvis jeg skal si litt om de fysiske og materielle behovene til barn, så er det klart at da snakker vi jo om på en måte betydningen av å ha en bolig, tak over hodet, og fysisk trygghet rett og slett. Og tilgang på helsehjelp, tilgang på gode sanitære forhold, tilstrekkelig med mat og drikke, og alt det som på en måte er helt sånn grunnleggende fysisk og materielt. Og når man er rammet av krig og flykt, så er det jo åpenbart at det går på bekostning av barns behov for god beskyttelse, og for å få disse her fysiske behovene dekket. Og det er jo helt gjennomgående, både krigens direkte skader selvfølgelig, de må flykte fra hjemmene sine, eller de blir skadet som følge av splinter og bombeangrep som vi fikk høre i sted. Men også de som lever i flyktningeleire, de har ikke nødvendigvis tilgang på gode nok helsetjenester eller sanitære forhold, sånn som vi nå har fått ganske grundig dekket beskrivelsene fra Moria-leiren og andre greske flyktningeleire, og selvfølgelig andre krigsrammede områder der den humanitære krisen er tydelig. Og så er det de kognitive behovene, og det handler jo om barn har behov for å leke, de har behov for å samhandle med andre, de har behov for å utvikle seg gjennom språk og kontakt med andre, og barnehage og skole, alt dette er kjempeviktige forutsetninger for at deres utvikling skal fungere godt. Men igjen, når man er rammet av krig, så er det jo ofte sånn at man får ikke tilgang på skole, det går på bekostning av barns rett til utdanning. Men også det der at det ikke er fysisk trygt nok heller, sånn at anledningen til å utforske omgivelsene blir veldig hemmet, fordi man rett og slett ikke er trygg. Og klart at når man er i vedvarende utrygghet, som man også er når man lever under krig eller andre kritiske forhold, så får man på en måte ikke den samme motivasjonen eller lysten eller evnen til å utforske som man ellers ville hatt. Og så er det emosjonelle, og alt dette henger jo litt sammen også, for de emosjonelle omsorgsbehovene handler jo mye om at foreldrene er de første som skal være inne i et samspill med barn, sant? Og stimulere barnet og trøste barnet ved behov, og liksom forstå de indre følelsetilstandene til barnet og møte det på en adekvat måte. Og så lærer jo barnet da at det har vært å regulere seg selv, men i utgangspunktet er jo barnet avhengig av at andre regulerer på en måte disse følelsetilstandene på deres vegne.
Og når barn er i vedvarende utrygghet, så går det selvfølgelig veldig ut av disse emosjonelle behovene. Og så kan de også rammes dobbelt, sant? I den forstand at foreldrene også har det vanskelig. Foreldrene er redde, foreldrene er i sorg, foreldrene kan være traumatisert selv. Eller foreldrene kan allerede være borte, enten fordi de har kommet bort, eller fordi de har blitt drept. Eller på andre måter mistet livet, sant? Og da, altså, disse her barna som er blitt foreldreløse, eller som har flyktet alene, er jo veldig, veldig, veldig sårbare, fordi de får ikke den beskyttelsen som foreldrene normalt sett utgjør. Og det er klart at hvis man er på en måte vedvarende redd, og helt sånn uregulert følelsesmessig, så igjen, så er man hindret fra å kunne egentlig nyttiggjøre seg av andre ting, sant? For at man bruker all energien sin på å være veldig, veldig redd. Så at barn som er veldig utrygge, de har ikke på en måte de samme forutsetningene til å nyttiggjøre seg av skolegang eller av lek og samhandling. Og så er det ikke nødvendigvis tilgang på trygge lekområder heller, sant? Sånn at alt dette her er liksom søyset i hverandre. Og så er det siste da, som går på det, de sosiale behovene som barn har. Og det handler jo rent sånn relasjonelt om at barn har behov for, altså vi utvikler oss jo litt sånn i samspill med andre. Man blir litt sånn til i samspill med andre mennesker. Sånn at foreldre og venner og andre trygge personer er veldig, veldig viktig for barn og barns utvikling. Og veldig mange av barn som er rammet av krig og flykt har opplevd veldig store relasjonelle tap. De har enten opplevd at mennesker de er glad i har blitt drept, eller de har kommet ifra hverandre, og de må da tåle det som er vanskelig uten disse trygge personene. Men det handler også om det med sånn større sosiale bilder, sant? At hvilket verdensbilde er det barna blir presentert for? Så sånn som Alvild fortalte i sted, sant? Noen barn har aldri opplevd noe annet enn krig. De har blitt født inn i en krigssituasjon, og de har aldri kommet seg ut av den. Og det å aldri ha opplevd at man lever et liv der landet mitt er på min side, eller der de voksne vil meg vel, eller andre mennesker er trygge, der man kan ha tillit til, ikke bare andre mennesker, men tillit til samfunnet man lever i. Sant? Klart at det gir et verdensbilde om at verden er utrygg, jeg er utrygg. Og det der har jo en sammenheng med hvordan man utvikler sitt eget selvbilde også. Sant? Altså, noen kan jo kjenne på at liksom den verdiløsheten, eller mistroiskhet, eller at verden ikke er et godt sted å leve i. Mens andre igjen kan jo ha så sterkt behov for å liksom koble seg på en sosial tilhørighet, at man kan bli presentert for et tankegods som er skadelig. Og da vil jo også veien være kortere til mer sånn ekstreme eller radikaliseringsprosesser, som man også har sett eksempler på fra enkelte lærere. Sant? Så at alt dette her henger veldig sammen. Så når vi snakker om hvilke behov barn som er rammet av krig og flykt har, så er det klart at de har de samme behovene, men det er så utrolig mye av det som ikke er dekket. Og som det på en måte blir opp til omgivelsene, oss voksne og samfunnet for øvrig, å på en måte kompensere for det. For det er klart at krigens herjinger, og når sivilsamfunnet kollapser, så griper det helt inn i de grunnleggende behovene som barn har. Og så kan man da få på en måte skade på barnas utvikling, som i mange tilfeller så lar jo det seg reparere igjen, sant? Gjennom god rehabilitering. Men for andre igjen så gir det jo en varig skade fordi at de har aldri kjent noe annet enn utrygghet, de har aldri blitt regulert, de har ikke fått anledning til å lære eller utvikle seg eller føle på en måte trygghet og tilhørighet noe sted. Sånn så kan man jo si at mange barn blir jo traumatisert, eller de får ulike psykiske lidelser og plager i forhold til dette. Men for det handler litt om at de tar skade av alt det de har blitt påført, og så tar de skade av alt det de aldri har fått, og så tar de skade av alt det de har mistet. Og det har ikke barn forutsetninger til å tåle på samme måte som kanskje voksne har. Ja, så det var et litt sånn dystert bilde på dette her, da. Men det er jo ting å gjøre med det, men dette er på en måte litt sånn grovt sett de behovene som barn har, og måter det da blir skadelidende av krigens herjinger, og at verden rundt i resten ikke er trygg. Ja, det er jo utrolig lærerikt å høre om, og selv om du sier at det er jo noen som ikke kommer seg ut av det, så er det jo mye som kan gjøres gjennom rehabilitering, som gjør at jeg alltid føler at det kan nytte likevel. Men Alvild, kan du kanskje si noe om, hva er det man kan gjøre da for barn som er rammet av krig og på flukt fra krig?
Jeg tenker jo at, og tusen takk Heidi for veldig god og ja, grundig innføring. Jeg tenker at tross alt, uansett hvor du vokser opp, uansett hva du har opplevd, så ser en på veldig mange av disse ungene, som man kan liksom ikke forestille seg hvor mange mangler og hvor mange overgrep de har blitt utsatt for, så finnes det allikevel folk som klamrer seg til et håp, og som kommer seg opp og helt liksom mot alle odds. Så tenker jeg at en ting som er kjempeviktig for barn som lever i krig og konflikt, er å gi næring til håpet, da. Tross alt, å alltid ha et håp. Og jeg tror det går inn på det der verdensbildet som Heidi snakker om, at det finnes håp. Og så tenker jeg at ok, en trenger mat, og en trenger et sted å bo, og sånne fysiske ting. Men akkurat det der med å ha noen personer i livet som er trygge, og vi i Redd Barna jobber jo blant annet da, med å liksom finne foreldre som har kommet vekk fra ungene sine, og liksom gjenforene. Og at barn som ikke har foreldre, får omsorgen som de trenger, så tenker jeg at det er veldig masse. Det kan utgjøre en veldig stor forskjell, da. Men hva kan en gjøre for jeg tenker at en må ikke gi opp. En må insistere på at barn har rettigheter uansett hvor de er, og uansett hva forutsetninger de vokser opp i. Og det der er, de skal ikke bombes in the first place, liksom. Og de tingene som jeg kom inn på tidligere, det er mange ting, det er masse vi kan gjøre for å sørge for en bedre barndom, der barn får lære å vokse og være trygge. Og jeg tenker, hvis jeg bare kan skyte inn litt, for jeg har jo jobbet mye med flyktninger her i Norge, sant? Som gjerne har blitt voksne, og som forteller om sin bakgrunn. Og jeg har også møtt personer som har erfaring fra krig og flykt. Og det de forteller om, sant? Ja, de har jo opplevd mye. Men jeg synes veldig ofte at det er en historie som nettopp formidler det håpet. For det de forteller om, det er jo om tilhørighet og om den som var der, sant? Dramatiske ting som har skjedd, men pappa var der, eller men broren min var der, eller jeg hadde en lekekammerat og vi fant noe greier som vi drev og spilte fotball med, sant? For selv det å ha en oppvekst i disse leirene kan også på en måte være med på å skape likevel viktige elementer i en barndom, da. Og det er litt viktig, for vi har nok et bilde av at hvis du har levd med krig og flykt, så er det på en måte, da er det ikke håp. Da vil du vokse opp med store skader, og du vil vokse opp med på en måte, et vanskelig verdensbilde, eller en mistroiskhet, eller sånn. Og det er jo ikke sant. Men vi må vite litt hva vi snakker om også, sant? For det er klart at sånn som situasjonen er, nå bruker jeg Moria-leiren som eksempel, siden den blir mye diskutert og er veldig sånn politisk aktuell for tiden. Da. Men klart, den er ikke dimensjonert for den mengden mennesker som er der. Og det er noe annet igjen, sant? For der er det rett og slett så farlig å være. Og det er matkøer, og da er barna alene i teltet. Så vi fikk jo en beskrivelse fra en av TV2-nyhetene, sant? Med gutten i familien som ble alvorlig syk, de forstod ikke hva det var. Han og mor var på sykehuset, far ble her med datteren, far må i matkø, datter ble vært alene i teltet, og risikoen for at hun kan bli utsatt for overgrep. Men også dette er rett og slett ikke, det er ikke nok humanitær hjelp der, og det er på en måte rett og slett ikke mulig å være trygg eller få en god oppvekst der. Det er farlig for barn å være der, av så utrolig mange årsaker. Da. Men det er ikke nødvendigvis alltid tilfellet når man er rammet av krig og flykt, for det er veldig mye som kan dekkes inn, takket være blant annet innsatsen fra Redd Barna og andre hjelpeorganisasjoner, sant? Som legger til rette for trygge lekeområder, som legger til rette for skolegang, samhold, og så har jo veldig mange barn beskyttelse i at de har en god omsorgsgiver, sant? Enten det er mamma og pappa, eller det er noen andre som på en måte har tatt vingen sin rundt dem fordi at foreldrene ikke lenger er der. Og da er vi inne på den ene, sant? Sånn at, og en annen ting som er at når man rammes av krig og en ytre fiende, så skapes det også på en måte noe samhørighet innad i den gruppen også, sant? Som også gir en verdi. Men det er klart at barn trenger jo et grunnleggende sett med omsorgsbetingelser for å faktisk kunne utvikle seg på en god måte, og det er klart at de må være i trygghet, sånn som du sier, de kan ikke bli bombet.
de livredde, så klarer de ikke nyttiggjøre seg av de omsorgsbetingelsene som man legger til rette for. Så de trenger å komme i trygghet. Ja, det håper jeg, med Moria-leiren, så håper jeg det er noe vi kan få til også. Det, for å si det sånn, at Norge kan ta sin del av kaka. Men noe annet som har vært diskutert angående Moria-leiren er jo dette med koronapandemien, og at hvis den kommer dit, så ville det vært helt katastrofalt. Og jeg lurer på, hva slags måter er det koronavirus og andre sånne pandemier kan påvirke da, barn i krig? Alvil, har du lyst til å starte? Ja, jeg kan begynne. Altså, en ser jo bare i Norge, så ser vi jo at koronavirus er jo en sykdom, og folk er på sykehuset, og det er det som alt om rundt kapasitet i helseverden og smitte og alt sånt. Men så har du jo også alle disse tiltakene da, som settes inn for at vi skal unngå smitte. Og da er jo noe som vi i Norge har merket. Men vi er jo heldige i den forstand at vi har råd til sånne tiltak. For i veldig mange konfliktland, så har du for det første ikke myndigheter som har hverken økonomisk eller praktisk kapasitet til å beskytte befolkningen sin. I en flyktningleir så bor en jo tett i tett i tett. Og det er også fattigdom da. Altså folk har ikke råd til å være hjemme for jobben sin en eneste dag, og NAV finnes ikke. Så jeg tenker at det kommer til å slå ut på de aller fattigste og de aller mest sårbare, og da særlig barn, mest av alle i verden. Og jeg tenker jo at i konfliktland der det i tillegg er et sånt kaos i utgangspunktet, og der en er så avhengig av hjelp i utgangspunktet, det kommer til å få tragiske konsekvenser for barn i krig. Og jeg tenker koronaviruset kommer til å føre til veldig mange ting. Den rapporten som FN skal komme med, som bare dokumenterer overgrep mot barn, da blir vanskeligere. Det blir vanskeligere å finne ut hva som egentlig skjer. Da kan bli vanskeligere å få tilgang. Og da kan bli liksom få tilgang med nødhjelp til de som trenger det aller mest. Og da kan på sikt bli vanskeligere å få penger nok til å hjelpe de barna som trenger det aller mest. Da. Så dessverre litt sånn dystre spådommer. Det er jo det som du sier, sant? Det som er at de som allerede er mest utsatt, er også mer utsatt i møte med andre kriser igjen. Sant? Og har gjerne... Så snakker man om denne sårbarheten, sant? At man tåler ikke nødvendigvis så veldig mange flere påkjenninger og belastninger, for at man allerede er ganske presset, sant? Både helsemessig, men også mer sånn psykologisk og psykosocialt. Sant? Og i desperasjon også, sant? Så tenker jeg at det kan skape så mye uro også blant de populasjonene som er mest utsatt. Og det er klart at nå vet vi jo ikke helt sånn hvordan dette viruset vil slå ut rent sånn medisinsk, selvfølgelig, men at det vil få noen følger, fordi at de tiltakene som vi setter inn har så store ringvirkninger på så mange planer, at det vil igjen ramme de som minst er i posisjon til å kunne kjempe for sine rettigheter, da. Og da er det klart at barn og flyktninger og mennesker på flykt, de har jo lite stille opp med i møte med dette her. En annen ting som jeg tenker på er at vi risikerer at vi får en situasjon der vi blir litt sånn, at vi vender blikket veldig inn mot oss selv, og at vi får nok med å ivareta vårt eget, og så abdiserer vi litt fra ansvaret vårt i verdenssamfunnet. Jeg var som sagt, eller vi var veldig glad i dag når vi la oss det reviderte budsjettet og ser at Norge trapper ikke ned på hjelpen til de aller mest sårbare. Og så tenker jeg at alt dette her er denne globale krisen. Det er en global krise. Det er noe som angår oss alle i forskjellig grad, da. I absolutt veldig forskjellig grad. Men det er noe vi alle er opptatt av. Det er noe forskermiljøene er opptatt av å finne en vaksine mot. Altså, de var ikke like ivrige når ebola var et problem, på en måte. For det angikk ikke oss alle på samme måte. Så tenker jeg at sånn, rent sånn filosofisk, så gir det jo oss også en mulighet til å tenke større, da. Det er en fare for at vi går mer inn i oss selv, men det gir oss også en mulighet til å tenke større, til å tenke på
de utfordringer som finnes med i verden nå, med ulikheter, med fattigdom, med barn som ikke får gå på skole, en mulighet til å tenke på en ny måte, som, ja, og at vi som nasjon da, og som nordmenn, som en liten gruppe av mennesker i verden, det gir oss en mulighet til å definere hvem er det vi har lyst til å være i den globale verden, hva er det vi synes er viktig, og når vi sier at det er viktig, går vi veien, eller er det bare viktig for oss på en måte. Så jeg tenker jo at det gir jo oss rom til å igjen sette barna sine rettigheter og behov på agendaen. Da ble det litt floke filosofiske, men også da optimistiske tanker mot slutten da. Det var så fint sagt at jeg nesten ikke vil si det jeg satt og tenkte på før du begynte å snakke. Nei, men jeg er jo helt enig, sant? Så dette, alle kriser gir oss jo en mulighet, sant? Til, ok, hvordan skal vi håndtere dette, og hvordan skal vi stå sammen? Og jeg synes jo at vi har sett utrolig mange fine menneskelige sider i denne her tiden, sant? Med økt fokus på å beskytte hverandre, og at vi er en del av et fellesskap, og at det også strekker seg ut forbi våre egne landegrenser, er jo veldig fint å se da, at vi har en sånn sosial bevissthet overfor andre. Så det, men det er klart, altså, det er, barn er fryktelig utsatte, sant? Og det var jo i en periode tidlig i denne koronakrisen, sant? så man jo at disse nettsidene som viser dokumentert overgrep mot barn, at de krasjet jo, for det var så vanvittig mye pågang. Så det på en måte, og da er det jo direkte overført overgrep fra de mest utsatte barna i fattige områder, sant? Sånn at med en gang du får økt fattigdom og økte forskjeller, så er det igjen, på en måte, da får du jo en gruppe som er veldig, veldig utsatte, og som trenger at vi kjemper for de og snakker om de og jobber for å ivareta deres behov og oppfylle deres rettigheter. Som jo Redd Barna jobber for det, som er veldig flott og som er viktig å følge etter. Så jeg tror liksom kanskje en konklusjon kan være at behovene blir ikke mindre, hverken i Norge eller i verden, for å støtte barn i krig og for å innfri barns rettigheter. Men samtidig så finnes det masse rom for å virkelig gjøre en innsats for barn i verden. Og så tror jeg også at, for selv om dette, nå er det klart at korona har jo tatt over alles bevissthet, og det er det vi er opptatt av, og det er jo helt naturlig at vi er, så klart. Men jeg tror likevel at det er viktig å huske på at denne situasjonen i Moria-leiren for eksempel, den har vært der lenge før korona. Og at det er viktig at vi ikke hekter alle temaer på en måte koronasituasjoner, at ting hele tiden skal ses relativt til korona. For det, barn i krig, det har vært en viktig sak å adressere lenge før korona, og det vil det også være etter korona er over. Og jeg tror at for veldig, veldig mange av de mest utsatte barna, så er dette viruset ikke på en måte det mest relevante de må forholde seg til. For det er så, altså, mengden utfordringer og problemer og kritiske livsbetingelser er så omfattende at det på en måte ikke er covid-19 som er, ja, det er grenser for hvor mye mer utfordringer covid-19 egentlig representerer i de aller mest rammede områdene, selvfølgelig. Så jeg tror det også er viktig at denne diskusjonen opprettholdes litt sånn uavhengig av koronasituasjonen, og at Norges hjelpevilje eller handlekraft overfor de mest utsatte, at den opprettholdes litt sånn uavhengig av hvordan den krisen slår ut her hjemme. Jeg må altså bare si at vi har fått inn noen spørsmål av de som følger med, så jeg håper dere er klar for å svare på noen spørsmål fra de som deltar på webinaret også. Det første er, hvordan kan man merke på et barn at de har opplevd traumatiske hendelser? Ja, det er ikke et sånn en-til-en-forhold mellom barnets oppførsel og adferd og barnets erfaringer, da. På en måte dessverre, for det er jo mange barn kan ha opplevd alvorlige hendelser og ikke ha symptomer på at de har fått noen psykiske vansker eller psykiske lidelser, og så kan det kanskje komme noe senere. Og det kommer også veldig an på hva barn har opplevd, for noen barn overlever av å late som ingenting, eller holde det vanskelig unna, eller prøve å overvise omgivelsene om at det går bra. Og da er det ikke så lett å merke det.
Men det er klart at du kan jo, noe av det man merker på traumatiserte barn er jo at de er fryktelig urolige, og at de kan få, altså du ser at de blir veldig trigget av ting som skjer rundt, sant? Altså, når jeg har jobbet litt med flyktninger, for eksempel det her med at det, når skoleklokken ringer og alle barna begynner å løpe rundt, så ser du at noen blir kjemperedde, sant? Eller at de blir veldig, veldig aktivert av berøring, eller at noen holder rundt andre, eller denne adskillelsen fra foreldre, for eksempel, fordi at de har erfart så mye negativt knyttet til adskillelse. Så du kan se på en måte liksom disse gjenopplevelsene og en veldig sånn aktivering hos noen av disse barna, og at de er veldig urolige, sant, med søvnvansker og mareritt og konsentrasjonsvansker. Men så har du andre igjen som er veldig tilbaketrukne og helt rolig, og du kan nesten ikke se noen ting. Så det er dessverre ikke veldig enkelt å... Det er ikke sånn, jeg har ikke et veldig godt svar på det spørsmålet dessverre, for det er ganske sammensatt og ikke alltid så lett å identifisere før det har gått litt tid. Takk. Det er nesten et sånn oppfølgingsspørsmål. Finnes det konkrete hjelpetilbud til barn og ungdom som har vært i krig? Altså i Norge? Finnes det noen hjelpetilbud her? Ja, vet du hva? Det var bra du spurte om, du som er der ute. Vet du hva? I Norge, vi har så mye erfaring med å jobbe med barn som er rammet av krig og flykt. Men vi har også masse erfaring med å jobbe med barn som er rammet av andre former for kriser og traumer og vanskelige liv. Sant? Sånn at behandlingsmessig så har vi mye av det, altså i de ulike instansene som gir behandling til barn og familier, og vi har god foreldreveiledning. Det har også vært en del sånne tiltak, sant? Altså grupper og ulike tilnærminger som kan hjelpe barn med de vanskene de har hatt. Vi har blant annet rullet ut en sånn teaching recovery teknikk, som er en sånn manual for å lære barn og unge selvhjelpsmetoder på disse traumesymptomene da, som Folkehelseinstituttet har vært involvert i. Så det er mange ulike ting som gjøres, men det som jeg tror er veldig viktig å huske på, er at det barna virkelig trenger, det er den psykosociale støtten. Det å leve et liv, ha en hverdag med tilhørighet, altså det som alle barn trenger, sant? At de kommer i trygghet, at de får sin situasjon avklart, det vil jeg jo bare si da. Disse barna trenger stabilitet og forutsigbarhet mye mer enn andre barn, og alle barn trenger det, men det å leve med liksom midlertidig opphold og en uavklart livssituasjon over tid, det er ikke bra. Men de trenger å på en måte få vite, her skal jeg være, her skal jeg være trygg, her er mamma og pappa trygge også, her kan familien ha en fremtid, og så må de få lov til å gå i barnehage, gå på skole, spille fotball, gå i korps, eller hva det er barn driver med for tiden, ha fritidsaktivitet og føle at de er et verdifullt menneske som har betydning, som føler at de betyr noe for andre, som på en måte eksisterer i andres tanker og følelser. Det trenger alle. Så det er egentlig ikke noe hokus pokus. Det er veldig, veldig mange barn og voksne også, som først og fremst trenger en hverdag, og i andre omgang, og kanskje lenger baki der også, mer sånn spissede hjelpetiltak i form av behandling, for eksempel. Takk for det. Du var litt inne på det, og det er på dette spørsmålet. Er det nok i pensum på lærerutdanningen om temaet til å gi pedagoger nok kompetanse på området, slik at de kan hjelpe barn å lage mestringsstrategier dersom de får barn som har opplevd krig som elever? Ja, skal jeg fortsette der, Alvild? Ja, det gjør jeg. Altså, det kan jeg jo dessverre ikke si, for jeg vet jo ikke hvordan pensum ser ut, eller hva lærere lærer, for å si. Men jeg tror nok det at mange, altså jeg har jo jobbet tett opp mot skoler og barnehager og vært i dialog med litt forskjellige folk, og det er klart at mange føler seg veldig, veldig usikre. Og noe av det som går igjen er at man er for det første ganske redd for å gjøre vondt verre. Men det mange sier er jo at det egentlig ikke barna de er så bekymret for, men de er veldig, veldig bekymret for de voksne. For de voksne virker veldig traumatiserte, for det veldig mange foreldre har klart, det er å beskytte barna sine. Sånn at... Veldig mange har blitt ganske godt skjermet eller følt at de har liksom mamma og pappa hos seg, og at det har vært veldig beskyttende for dem. Og det ser man jo på de enslige mindreårige som har kommet til Norge. De som har flyktet med foreldrene sine har langt færre traumesymptomer enn de som har flyktet alene. Mens når det kommer til depresjon, så er på en måte nivået likt. Og det sier noe om hvilken beskyttelse foreldrene kanskje utgjør i form av at man blir utsatt for færre traumatiserende erfaringer. Men også at foreldrene kanskje utgjør rett og slett en liksom, buffer som man tåler litt mer. Men jeg tror nok at det er behov for
litt kunnskap om hva vil det si å være traumatisert, og hvordan skal man forstå de symptomene, og hvordan skal man trygge. Men så er det viktig å huske på at selv om vi forsker mye på traumer og depresjon og angst, som på en måte de sånn kjernediagnosene når vi har forskning på dette, så er det jo veldig, veldig mange som ikke sliter med det. Det de trenger, det er det vi kaller for korrigerende erfaringer, eller korrigerende relasjonelle erfaringer. De trenger å oppleve om igjen og om igjen og om igjen og om igjen at mennesker er snille, og at jeg er trygg. Og det kan lærere gjøre, og det kan naboen gjøre, og det kan fotballtreneren gjøre, og det må alle vi gjøre. Det er det de trenger. Og så kan man kanskje få behov for veiledning og kompetansepåfyll hvis man skal møte disse, men jeg tror at folk, som jeg sa innledningsvis, det er de samme behovene. De trenger kanskje bare litt mer av det. Men det er ikke andre barn, det er vanlige barn. Nå ble jeg litt muta, Mia. Det var for øvrig også en som lurte på hva Teaching Recovery Techniques egentlig er for noe. Hvis du kort kan fortelle hva det er. Det er en manual som er utviklet av blant annet Atle Dyregrov, en barnepsykolog i England, og det er en sånn fem ukers gruppebasert selvhjelpsmetode. Så da lærer man å mestre mareritt og påtrengende minner, og lære seg å håndtere de sånn kjernesymptomene i posttraumatisk stresslidelse. Men det ble utgangspunktet utviklet for at ikke helsepersonell skulle kunne gi hjelp til barn og unge, fordi det var blitt så store, omfattende hendelser etter jordskjelv og ulike katastrofer. Men så har vi brukt det etter hvert også på flyktningebarn i andre steder i verden, og etter hvert også har vi prøvde det på voksne i Bergen kommune, og også brukt det derpå. Enslig mindreårige i både Norge og Sverige. Så det er kort sagt en manual, en sånn psykopedagogisk gruppeopplegg. Var det kort nok? Ja, det var veldig bra. On point. Så se neste spørsmål. Unger er unger, uansett hvor de vokser opp. De vil ha leken i seg. Det kan være det eneste våre egne i en god livssituasjon har til felles med ungene som opplever motsatt oppvekst. Så spørsmål. De som arbeider frivillig, for eksempel Moria-leiren, kan være de første som i den vestlige verdenen møter tidligere barnesoldater. Har de en måte å avsløre disse på, og hvordan vil den første behandlingen foregå når / om en eller flere av disse oppdages? Det var et stort spørsmål. Ja. Jeg tenker du må nesten ta deg igjen, Heidi. Ja, du må si vær stille hvis jeg snakker for mye. Nei, vet du hva, jeg synes det er et veldig fint spørsmål og en god introduksjon egentlig, for det er klart leken, veldig mange barn har leket seg, og så er det dessverre sånn at når de blir så skadet og så redde, så har de ikke det heller. Så det husker jeg bare, jeg var jo litt involvert i disse diskusjonene om hva vi skal gjøre med de norske barna i Al-Hol-læren i Syria, som på en måte lever i disse IS-leirene. Og der altså beskrivelser fra de som var nede der i disse hjelpeorganisasjonene, de forteller at barna leker ikke, de går bare rundt. Og de på en måte, ja, de forholder seg ikke til andre. De er veldig, veldig skadet. Og det samme har vi jo også fått fra Moria-leiren med barn som lukker inn og rett og slett ikke åpner det igjen og tar ikke til seg næring og er veldig, veldig redde. Sånn, leken har også forsvunnet fra dem. Da. Sånn at, så da må man jo finne fram igjen leken blant annet. Men når det gjelder barnesoldater, og det er egentlig fint at du spør om, for det som først og fremst, jeg er ikke så glad i det begrepet, rett og slett. For barnesoldat, jeg tenker at dette er først og fremst et barn som har blitt sviktet av krigen og av voksne, og av at sivilsamfunnet kollapset. Og barnesoldater, det er på en måte en utnytting av de egenskapene som barn har, nemlig å bare gjøre det de får beskjed om, og være med, og sant? De blir med. Andre blir truet inn i det, og andre opplever at de har ikke noe annet valg. Det, sant? Så de har blitt virkelig utnyttet på det aller, aller groveste, og så har de blitt satt i situasjoner der veldig mange har blitt veldig, veldig traumatisert. Så barnesoldater er i veldig stor grad traumatiserte. Og de har måttet gjøre handlinger som er helt forferdelige for dem. Og det er ikke helt unikt i krig. Sant? Vi har også hendelser, og jeg har allerede nevnt live-overført overgrep, der nordmenn sitter og bestiller overgrep fra Filippiner, der barn begår overgrep på andre barn, fordi de er truet til det. Sant? Sånn at barn blir truet og satt i forferdelige situasjoner, og det skjer, og det må vi forholde oss til. Heldigvis så har vi faktisk også erfaring med å rehabilitere da, barnesoldater, som det heter. Og det har man fått til både i ulike land i Afrika,
med god suksess, men man har også faktisk klart det med barn som har kommet til Norge der man har fått identifisert at de har medvirket til disse krigshandlingene. Og det de trenger er først og fremst å bli tatt imot. Og så trenger de hjelp til å plassere ansvar der det hører hjemme. For de kan ha ufattelig mye skyld og forferdelige tanker om seg selv for det de har begått disse handlingene. Men andre igjen kan ha blitt så sensitivisert til vold at de rett og slett trenger veldig mye læring for å forstå hvor grensene går. Men her har vi hatt også, eller vi, nå synes jeg har vært med i det, det har jeg ikke vært med i, men jeg har kollegaer som har vært med i det, med rehabilitering av barnesoldater, der man har hatt gruppeterapi, der man har fått utvekst de erfaringene, plassere skylden der den hører hjemme, for den hører hjemme hos de voksne. Barn er ikke ondskapsfulle maskiner som går til krig. Og veldig mange også har behov for individuell traumebehandling, altså fordi de er så skadet av den. Og så trenger de da igjen relasjonelle, korrigerende erfaringer over tid. Og jeg husker en journalist i Aftenposten fant jo, han heter Afshin Ismaili, en prisbelønt fotograf og journalist for Aftenposten, han fant jo det var ett barn som hadde overlevd et bombeangrep, for det var flere, jeg tror det var 16-17 barn som var blitt tatt og skulle bli utnyttet som barnesoldater. Så ble de bombet, og så var det ett barn som hadde overlevd. Og han var jo altså så skadet når de fant han. Responderte nesten ikke, og nå, så møttes de igjen 3 år senere, tror jeg det var. Og da var han jo mye mer som vital gutt. Men foreldrene sa at han har veldig mye mareritt. Så han var nok traumatisert, men han overlevde og har forhåpentligvis en fremtid. Ja, så kan jeg bare legge til at det er jo en av de forbrytelsene som vi har med i rapporten. Og når en sier barnesoldat, så ser en jo for seg en liten unge med et stort gevær, og da kan det være. Men det finnes veldig mange andre måter barn blir utnyttet av væpnet gruppe til, som da de kaller for bruder, altså barneovergrep, seksuelle overgrep mot barn. Og som kokker eller som spioner, men uansett når da de barna skal tilbake igjen, hvis de klarer å rømme da, eller hvis de på andre måter klarer å komme seg ut av den væpnede gruppa, så skal jo de tilbake igjen i et samfunn. Og det som er veldig viktig for de barna da, er jo at du får hjelp til den prosessen, og høyt på agendaen er jo liksom å aksepten tilbake igjen i samfunnet, og det er jo masse dilemmaer knyttet til det, men det der er følelsen av at, ja, som du sa Heidi, det ansvaret er ikke ditt, men også at hele samfunnet er med på den tanken, og at ungene blir akseptert tilbake igjen til samfunnet, og får være barn, og får gå på skolen, og får respekt. Jeg husker når jeg var i Nord-Uganda, og skrev oppgaver om barnesoldater, når jeg snakket med dem, så var det veldig sånn, jeg er mest redd for at ingen vil ta meg i hånda. Og det er jo et tydelig tegn på aksept, på liksom jeg respekterer deg. Eller hvis jeg åpner en butikk når jeg blir stor, kanskje ingen vil kjøpe varene mine. Så det er veldig, det er viktig det der med at hele samfunnet er med på den prosessen da, for at hele samfunnet skal leges etter en konflikt. Og igjen, ubeskrivelige ting barna går igjennom, men det er mulig, og da jobber jo Redd Barna også med å hjelpe disse barna tilbake igjen til et liv der de er trygge, og der de får leke, og der de får lære, og der de hører til. Sant, og det er jo ikke gitt at disse som har vært med i på en måte, disse aktive krigshandlinger eller utført voldshandlinger, at de fortsetter med det når de på en måte kommer i trygghet. Sant? Noen gjør jo det, fordi de har ikke noe annet sånn atferdsrepertoar. Sant? Mens andre har jo ikke ønsket å være en del av dette her, og har virkelig bare behov for trygghet og ro igjen. Sant? Sånn at det er litt sånn, og det er der jeg tenker det som du er inne på der, det å bli tatt imot, det å bli akseptert, og det er jo vi voksne da, som må ta ansvar for det, og ved å hele tiden formidle dette her. Barn er jo skyldige da. Og skal ikke bli satt i denne her situasjonen, og det er derfor vi også må være opptatt av hvilke ord vi bruker om det, som var litt av grunnen til at IS-barn ikke var et begrep som vi kunne akseptere, for da knytter du disse barna til en av de verste terrororganisasjonene verden har sett, og det skal barn få slippe, for de har aldri vært om å være en del av det. Barn er alltid uskyldige i krig, og det var jo det som var bakgrunnen for at Redd Barna ble stiftet for faktisk 100 år siden i år. Det var jo rett og slett fordi en engelsk dame mente at man også skulle hjelpe de tyske barna. Og vips, så ble Save the Children dannet. Jeg har et siste spørsmål, og det er hva kan vi gjøre for å påvirke myndighetene til å ta imot flere barn på flukt?
Jeg tenker sånn, helt tydelig så er det jo den Moria-kampanjen nå som fremdeles er pågående, at Norge tar, som et av europeiske lander, tar imot helst liksom tresiffra antall barn fra Moria-leiren. Og så finnes det jo også sånn politisk, det går an å påvirke politikerne til å ta inn flere kvoteflyktninger, for eksempel. Og så vil jeg jo også oppfordre folk til å følge med på Redd Barna sine kampanjesider, for der har vi jo også kampanjer som går på mye mer enn bare flyktninger, men vi i Redd Barna er jo opptatt av både å hjelpe folk der de er, og at de skal få komme hit. Så der kan en gjøre begge deler samtidig da. Og det som jeg tror, som jeg har lyst til å si da, fra mitt ståsted, er at jeg tror det er kjempeviktig å tro på at det går an å skape endring. Denne evakuere barna fra Moria-kampanjen begynte jo selvfølgelig helt av seg selv, og har vokst seg kjempestor, over 46 000 som har signert oppropet, over 80 kommuner som har stilt seg bak det, over 300 000 som har sett denne her demonstrasjonen som måtte skje online, og jeg vet ikke, over 1 million som har sett den videoen av Katrine Glatz-Brubakk som snakker om Moria-leiren på vegne av Leger uten grenser. Så dette her nytter jo, sant? Og politikerne kommer etter. Og det som er veldig fint, og det ble jo sagt innledningsvis også, sant? Politikerne i Norge, de følger faktisk veldig godt med. Og de lytter til folket, og der er vi veldig heldige. Og vi kan bruke mediene, og vi kan skrive kronikker, og vi kan snakke med kollegaene på jobb, og vi kan på en måte løfte frem hva man selv mener, og så kan man stå for det. Og så må man regne med litt motbør og litt kritikk, men det er ikke så farlig. Det går fint. Det tåler man. Sant? Og så er det faktisk mulig å påvirke, men man må ha litt tålmodighet og litt stamina. Da. Men man ser jo det, at det politiske, altså det presset som befolkningen klarer å utgjøre, det begynner jo med få mennesker, men så får de med seg flere, og vi bruker sosiale medier, og vi bruker mediene, de ordinære mediene, og politikerne kobler seg på, og så har man det gående. Så kommer debattene, og så kommer på en måte, de ulike representantforslagene på Stortinget, og plutselig så sitter man i en posisjon der man ser at ja, nå er det faktisk vilje til å vise politisk handling, og så skjer det gode ting. Jeg vil også bare slenge på at jeg anbefaler å være frivillig, da, også i Redd Barna eller andre lignende organisasjoner. For jeg sitter jo her nå og har dette webinaret og har ingen utdannelse eller erfaring, bare brenner for saken. Og det har jo også, må jeg også bare dra frem at Bergen kommune har også vedtatt en interpellasjon om at de vil ta imot barn fra Moria, og at man, at flere i Norge skal gjøre det samme, flere byer. Så jeg måtte bare ta frem den også. Og det er jo veldig mye vilje der, sant? Folk vil jo veldig gjerne, sant? Befolkningen, vi blir litt sånn desorientert når vi leser i kommentarfeltet og hører på enkelte debatter, men folk, altså holdningene til innvandring, holdningene til hverandre, tilliten i befolkningen var kjempepositiv, sant? Og det er veldig mange som ønsker å ta imot, for vi ser jo verdien, sant? Og det ønsket om, liksom som du var inne på i sted, Alvild, sant? Men liksom, hva slags samfunn skal vi være? Og hvor er vi her nå, og hvor er det vi skal, sant? Og det ønsket om å ville bidra og stille opp for de som trenger oss, og være det samfunnet da, som setter menneskerettigheter og humanitære verdier høyt. Vi er det, folket. Åh, nå fikk jeg litt sånn gåsehud, så jeg tenker det er perfekt tidspunkt å avslutte. Nå har vi holdt på i nemlig over en time, så jeg tenker at da, hvis noen andre har noen flere spørsmål, så antar jeg at dere er tilgjengelige for noen spørsmål på e-post eller andre steder. Navnet står jo her på skjermen. Og så vil jeg også bare takke dere helt enormt mye, fordi dette har vært så viktig, og for en som ikke kunne så veldig mye om tema, så har jeg også lært utrolig mye, så tusen, tusen hjertelig takk til begge to. Gir dere en virtuell blomst for bidraget. Det var utrolig fint å være her, Mia, og takk til deg. Bare hyggelig. Så takk til alle dere som fulgte med også. Så ses vi i neste webinar. Ha det! Ha det godt! Ha det!